Er på Atlanterhavsveien, tar du bilen med i havet. Veien bukter seg utover Hustadvikas skjærgård mellom Averøy og Eide, og er stappet av mektige naturopplevelser. Turistene storkoset seg blant annet med fisking fra bruen. Wir haben schon vorher auch drei Fische gefangen gehabt, beziehungsweise ich. Doch, es ist ein ziemlich guter Fang. Echt zwei auf einmal. Wie finden Sie hier Stern so fischen? Ja, es ist interessant, es ist auch ziemlich spannend, weil man ja immer nie weiß, ob man einer anbeißt oder nicht. Es ist auf jeden Fall besser als auf dem Boot, finde ich, von der Brücke her. Wie finden Sie diese Stelle? Aber ansonsten ist es eine sehr schöne Stelle hier, sehr schön. Historia til Atlanterhavsveien viser hvor utrolig viktig lokalt engasjement og kreativitet er når man skal sette i gang slike veiprosjekt. For å være litt spissfindig i etterkant nå, så kan vi jo si at den veien her har vært til på tross av Statens vegvesen og sentrale myndigheter. For det var jo en ganske enorm kamp som foregikk for å få det her godkjent som et prosjekt. Og det var jo sagt ifra sentrale styresmakter at bompenger på denne veien for å få den finansiert, det var helt nytteløst, for at det ble ikke større trafikk på veien enn kanskje lønna dem som satt i bommen og tok inn pengene. Så feil kan også sentrale styresmakter ta. Så her er det igjen det lokale engasjementet som overkjører byråkratiet, heldigvis positivt denne gangen. For Atlanterhavsveien er et glimrende eksempel på at man ikke må ta et byråkrati nei for et nei. Nå er nemlig Atlanterhavsveien Norges 10. mest besøkte turistmål. De lokale politikere, næringsliv og andre pådrivere er i Averøy i den perioden der de så viktigheten av en fast forbindelse, at samferdsel det er framtiden for hvilket som er et lokalsamfunn. Det tok de konsekvensene av, og jobbet seg fram til et kreativt finansieringsmønster som alle kan være takknemlige over i dag. For at de som kjørte her igjen nå hadde et sånt veldig pågangsmot det. Og at Atlanterhavsveien er blitt en del av prosjektet for nasjonale turistveier, skjønner vi godt når vi ser disse bildene.
Atlanterhavsveien kjører vi jo fram da som veien som går i Storhavet, og der vi lanserte egentlig slagordet med bilen i båten setter riket.